Og det som lurt når vi skal finne deriverte, det å bruke et par sekunder på å stirre på den funksjonen for å se hvordan angrepsmåte og hvordan regel, som regel av de fire, vi skal anvende. Og det vi allerede ser her at her det en sum av ledd. Så da, det vi da skal gjøre er å bruke og bare derivere hver enkelt av dem. Det en av de reglene som står i kompendiet, men som ikke har fått plass blant de fire. For jeg synes ikke på en måte det viktig nok til å være på blant topp fire da. Men de der, derivasjonsreglene, og de står på side 144, nemlig at hvis du har en sum av to funksjoner, g av x og h av x, så det samme som å derivere hver enkelt av dem. Det egentlig regler som kommer i tillegg til dette her, men jeg synes ikke de viktige nok for å komme blant topp fire. Ok. Så la oss se på den der, og den der jo veldig enkel å derivere, og vi ser jo at den deriverte med konstant, det bare en femmer, og den går jo bare konstant, altså flatt. Så den null, og den her, hvilken regel skal vi bruke her for å derivere denne? Av de fire? Første, ja, hovedregelen om du vil, for da bare flytter du ned toeren, og da får vi 2x. Så den enkel. Men den litt vanskeligere. Og hvilken av de fire skal vi bruke her? Ja, den nederste. Så du ser her at det her jo derivasjon av en brøkk. Og derivasjon av en brøkk, det jo det her For det x her, og så det dette her nede. Så dette her faktisk derivasjon av et brøkk, det. Men her kan vi gjøre noe lurt. For det at her ser vi at x'en der og x'en der kan vi bruke som felles faktor. Så her kan vi faktisk faktorisere og kanskje unngå å bruke den litt kompliserende brøkderivasjonsregelen. Så la oss prøve bare å skrive om den her litt. Da skriver jeg her 5'en er grei, x i andre er grei, minus x delt på. Og så setter jeg en av de tre x'ene utenfor, og den x'en der utenfor. Så da får jeg x i andre pluss 1. Ser dere det? Hvis vi går baklengs nå, det her en felles faktor, fordi at en x, vi har en x der og en x der, og vi har faktisk tre x'er der nå, men vi kan flytte en av dem ut, sammen med den ene x'en der. For her det x pluss 1, om du vil. Så flytter vi den, en av de tre x'ene der ut, og den x'en der ut. Og da ser vi at hvis vi går baklengs, så blir det her riktig, for da blir det x gange x i andre blir x i tredje, og x gange 1 jo x, bare den der. Fordelen med det, hva det? Vi kan stryke, ja, fordi at her det ganging, og bare da, fordi at det ganging, så kan vi stryke. Da går den x'en mot den x'en, og det eneste som overlever her da, det 5 pluss x i andre minus, og da blir det x'en jo borte, så det blir bare en ener, og så blir det bare parentesen som overlever. En strek der og en strek der, for det her mellomregning. Og grunnen til at det en strek her, at her starter det, f av x'en lik dette. Og vi kan gjøre en ting til faktisk. Et lite steg til vil jeg faktisk gjøre. Er det noen som ser hva slags steg jeg burde gjøre her på den siste? Yes. Det helt riktig. Og det hun sa, det var at her står det kjelleren, og det samme som å si opphøyde minus 1. Så det her kan vi skrive som 5 pluss x i andre minus parentes opphøyde minus 1. Fordi at det å ha ting nede i kjelleren, det samme som å opphøye i noe minus. Og da whatever's inni her, og i dette tilfellet så det x i andre pluss 1. Og nå kan vi derivere dette her ledd for ledd. Og da ser vi at her, den jo enkel som for den null, deriverte, og deriverte av her 2x. Og her må vi bruke kjerneregelen. For hvis vi nå skriver den her på formen f av x
är lik 5 plus x i andra minus g av u. Var k är g av u i tillfället här? K är g av u? U i minus första. Japp, u i minus första, helt rätt. Var kärnan är k för något? Japp, x i andra plus 1. Bra. Och nu kan ni derivera. Det är det samma som f deriverat av x är lik. Då ska ni derivera hela g:n. Och hela g:n är 5 plus x i andra minus g av u deriverat. Och då ska ni derivera hela där och då tar jag led för led. Deriverat av 5 är 0. Deriverte av x i andra är 2x. Och k är deriverte av g i följe kärnregeln. Det är ju förenklad funktion deriverat gånger kärnderiverat. Med andra ord, det här är minus g av u deriverat gånger u deriverat. Och då får vi 2x minus, och så tar vi g av u deriverat, och g av u, det är ju u i minus 1 deriverat, gånger, och så ska vi ta kärnan och derivera kärnan, och kärnan x i andra plus 1. Okej. Okay. Är lik 2 gånger x. Så ska vi ta och derivera denna. Och derivera den, det är ju samma som flytta minus ner och dra ifrån igen. Då blir där är n minus och så kommer den minus ner i tillägg. Då må jag ha parentes. Gånger u upp till minus 1 minus den enaren där. Då har jag deriverat den. Så ska jag gange med. Hva en derivert av x i andre? 2x pluss derivert av 1 som er 0. Og da begynner vi å nærme oss slutten. For da har vi bare 2x der. Minus, og minus gir pluss, ja. Og så blir det her u i minus u i minus 2, og det betyr å flytte ned i kjelleren. Så da blir det her pluss 1 delt på u i andre, gange 2x. Ser dere noe på det uttrykket her? Vi kan här ser vi att vi har 2x bägge platserna och då kan vi sätta den utanför och den utanför så vi får 2x parentes 1 plus 1 över u i andra. Och så är vi nästan i mål för nu bara satt vi in för u som är 1 plus 1 över u i andra som är lik x i andra minus 1 plus 1. Nu har vi bara satt in för u. To strek bak og to strek foran. Bare en liten ting. Her ser du det flere måter å gjøre det her på. Vi kan enten bruke derivasjon av en brøk. Det er fullt mulig. Da kan vi bruke den der derivasjonen av brøkregelen som vi lærte her. Det är den som står här.
Alltså en derivert av en bröck på denna måten. Det är det samma som UV-derivert, U-derivert V och så vidare och så vidare. Då brukar vi denna regeln. Så det kunde vara brukt för att derivera denna. Så det kunde bara gå rätt på sak. Det är den ena metoden och den kommer i mål och det går också fint. Enten det eller så kan vi skriva om f:en lite grann och bruka oss av det faktum att vi kan faktiskt gånga ut en x och förenkla lite grann. Då släpper vi och bruka derivationen av en bröck. Men vi må fortsatt bruka den här upp till flera gånger. Huvudregeln om du vill. Så om du syns det är enklare att bruka derivationen av en bröck sånn som på projektorn och bara derivera en här sånn som den är utan att skriva om f(x)en så är det fullt möjligt och det går helt fint. Hvis du föredrar att göra det sånn, så är det helt i orden, det är dere som bestämmer. Eller dere kan observera det faktum att här har vi en felles faktor. Vi kan sätta en x utanför för då vill de två kansellera. Och så skriver det andra trickset som vi nu börjar bli känt med att källerfolk kan är det samma som upphöjd i minus efter andra. Och så brukar vi huvudregeln var en gång till. Ja. Ja, det en spør om er følgende. Går det an å skrive det sånn? X i andre pluss 1. Ja, og det er like bra. Så her ser dere at denne måten å skrive på, denne måten å skrive på, er riktig begge to. Og det er litt smak og behag. Så litt som er vanskelig når det er vi skal stoppe, og det er litt erfaringsmessig, for her går det ikke an å forenkle den funksjonen her på noe som helst måte. Noen av på noen sånn åpenbar måte i hvert fall. Noen har også lyst til å skrive den eneren der, for å skrive det her på felles faktor. Det kan du også gjøre, men jeg ser ikke at det vil forenkle uttrykket vårt, noe spesielt. Slik at det å stoppe her, synes jeg ok. Det å skrive at 1 var eneren her, for det kunne vi også ha gjort, at 1 er, oi, 1 er det samme som x i andre pluss 1, x i andre pluss 1, det kunne vi ha skutt inn her og fått det her på felles faktor, men det har ikke forenklet funksjonen vår noe vesentlig. Men du kunne ha gjort det, du har fått full pott på det og fått rett svar. Og du kan skrive på den måten, fått full pott på det og rett svar. Så det er flere forskjellige måter å skrive svaret på. Og her er det ikke noe sånn åpenbar måte at det ene svaret er bedre enn det andre, og her kan vi ikke forenkle ting ytterligere. Men hvis du har en felles faktor sånn som vi opplevde her, da kan det være lurt å skrive det som utenfor sånn. Det vil jeg påstå som et, så vil jeg påstå at det svaret her eller dette er litt bedre enn dette. For her er det en åpenbar ting vi kan gjøre, nemlig å ha en felles faktor utenfor. Og derfor så synes jeg at dette svaret, eller dette svaret her, som er like god, er litt bedre enn å sette to strek her. Jeg har fått nesten full pott på det her også, men siden det er en åpenbar felles faktor her, da vil jeg sette den utenfor og skrive den på den måten.